jeg med Eidselva I Nordfjordeid. Jeg kan nevne noe som det nedre rundt I. Ganske fine flugesoner. Så jeg skulle fiske her I 3 dager, så vi ser hva det går. Det går mye fisk på elva. Jeg har ikke vært borte I noe nå på denne økta her, men jeg har stor tur. Så vi får bare prøve litt forskjellige taktikker, forskjellige fluger, djupt, høyt. Slapp av litt, trekk litt pils, og så prøve litt mer. Skittfluga. Tog på rett plass nå. Kanskje noe lys. En bra. Takk. Ja, kom med da. Ja. Oi, så kjapt. Ola Kristian koser seg. Jeg kastet den bort på andre siden. Tenker du det? Mm. Jeg fikk ingenting! Det laksfisk I nøttskal. Sett og kos deg. I gap på uken. Hva var? Kamera. Kamera. Det ikke vant det. Hva det her da? Ikke møste ned, for det ikke vant det. Filmer du nå da?
Hæ? Hva? Nei, du tuller. Akkurat nå når jeg ga fra meg stangen, så kommer det noe på. Du må fisk nå. Du blir sjalu. Lite. Nei, sitter du fast? Å nei! Du fikk noe på kroken. Det var vegansk fisk. Come on! Come on! Skal jeg slutte å filme? Ja. Ta vi opp. Tar vi opp? Kaste alt for langt og på sida. For flink til å kaste, rett og slett. Slight. Fikk vegansk fisk på kroken da, men den var litt sterk. Se hva den vil lete etter da. Men det rykker noe i fiskekjeller likevel. Da nærmer det seg enden på årets, eller din turen her, ikke årets. Det har vært kjekt. Det går litt sånn blandet veier. Det går på en del fisk. Tatt tre sjørøtter, så hadde vi på to lakser. Men jeg fikk ikke det opp. Nå er det veieromslag. Her nede. Så det blir sikkert bra fisk i dag. Det var litt tregt de siste dagene. Jeg har sett egentlig bare en laks og gå opp en liten tert. Som har hoppet da. Så, men det er fint. Det er på ro i kjæla å være uansett. Fungerte glimrende med både hustelt og ja, campen. Anbefales på sterkeste. Ut og fisk. Bok neste tur. Personlig beste. Åtte og en halv kilo. På fluge.